For å få en vellykket skitur så må man smøre ski. Og nå skal vi ta kortversjonen av skismøring. Og det kommer til å ta noen få minutter, og da kommer du til å lære absolutt alt dere trenger. Fordi det som er litt rart, det er at skismøring, det blir fremstilt som veldig komplisert, men det er da noen små triks man kan gjøre for å gjøre det enkelt. Så nå skal jeg vise dere fire forskjellige festebokser som dere bør ha, og to-tre forskjellige klistre som dere bør ha, og hovedprinsippene for en skøyteski, og hvordan dere preparerer. Men aller først, så begynner vi med en klassisk ski. Og de aller flinkeste, når de tar fra klassisk skia, så er det til og med glider på, sånn som her. Mens andre, de har da klister fra påsken i fjor. Det også. Jeg så at det var vel du som hadde klister fra påsken i fjor. Og da bruker man litt sånn, og så litt klisterfjerner, og så renser det vekk. Men vi begynner da med en ski som er ferdig preparert. Da kan du sette på plass den, du da. Sånn. Og siden han da har glidet av, så tar vi det veldig raskt vekk. Og det gjør ikke, det går så fort som akkurat det her, sånn, og sånn. Så da har man da smeltet inn voks, det gjør man denne her, og så har man den randa, sånn. Så kan det faktisk gå et olympisk mesterskap når du har børsta noen ganger her. Sånn, nå er skia på en måte klar for å gå, men det som er det store problemet, som de aller fleste gjør feil, det er at vi på det føret her, så ser de på voksen, og så er det ute her nå, så er det 0 grader. Ja, en kule grad. Og så ser de her, leser de her, 0 grader, det må jo være bra. Og så legger de på. Da har du gjort den første store tabben. Det dere alltid må gjøre på tørrsmøring, uansett, og dette her må dere huske på, det er som følger. Dere må ha sandpapir, utrolig nok. Det er veldig, veldig viktig. For uten å røppe opp såren midt under, sånn som dette her, du kan bruke omtrent hva som helst, men ikke alt for grovt sandpapir. Dette her er omtrent 100, ja, på 100. Sånn. Uten å gjøre det, så mister dere smørningen veldig, veldig fort. Så, hvis uten å gjøre det, så vil smørningen forsvinne etter en 4-5 kilometer. Og nå holder det absolutt hele dagen. Sånn. Ordentlig. Røper opp ordentlig godt. Da må du kjøpe nye ski hvert år, da. Neida, dette her holder i årevis. Du tar bare bort til en sånn liten film. Så det burde du ikke være redd for. Så er det neste veldig viktig punkt, det er at man går absolutt aldri, jeg har aldri, absolutt aldri gått rett på den smørningen som er dagens smørning. Det gjør man aldri. Det er det som lurer alle, ikke sant? Altså, det er jo ganske bøy, og burde jo stått på alle. Men det er jo for å villede. Så det som, det dere kan gjøre da, da er det to muligheter. Enten, hvis dere vet at det er nysnø og flotte forhold, så legger jeg nesten alltid kun bare ett lag med en blå ekstra, eller en eller annen litt hakke kaldere smørning enn den du skal smøre med. Kanskje med en sånn liten grønn ring på. Er det litt grann skarpere føre, så legger jeg alltid en grunnvalla under. Og det er en grunnvoks som vi legger på bare et tynt lag av. Og jeg bruker da gjerne sånn liten kald sånn voks som dette her, eller en blå ekstra. Jeg tror jeg velger den i dag. Men det er grunnen, og da bør man ikke være så redd for at det blir litt grann tjukt. Sånn som det der. Og det er også en feil mange gjør, at de tror at smørning, at de er livredde for glid, så er det å få på litt grann smørning. Men det du i hvert fall ikke mister glid på, ikke ødelegger noe av skituren med, det er å ha litt grann godt med sånn grunnvoks.
for å ha et varmt jern, det må du ha. Så drar du over. Så, og så varmer vi det inn. Sånn. Der er den. Hvordan gjør man når vi skal ta opp her da? Åpne bindingen da. Sånn. Da er den ferdig. Grunnvoksen. Altså, egentlig så setter jeg den ut I litt halv luft I noen få minutter. Så da det et kjempe grunnlag for en lang skitur når vi da legger på topplaget. Og da ser vi på dagens mølling. Og det kanskje den der, som heter Multigrade, som en skismølling man bruker veldig, veldig mye. Så det den som hakket mildere. Det 0 grader nå? 1 pluss? 1 minus, tenker jeg. 1 minus. Så det kaller vi oss den fra versjonen til nå. Ja. Du kan gå ekstra. Det burde jeg tenke. Ja, så det som litt pussig at jeg aldri bruker en kaldere smilt cheeseburning som festeboks enn denne vanlige blå. Så det vi kaller blå ekstra, aldri kaldere enn den. Og det litt pussig for kaldere, de lager jo 10 vokser som kaldere. Og under OF I landet med 20 minus på 10 kilometer der, så gikk jeg på denne her. Da det litt pussig at de lager så mye annet, men det klart man skal jo selge og man skal jo liksom... Så det bare vås og tull og tøy, så man trenger ikke mange skysmølninger. Man trenger en sikling til å ta ut av randa, den. Man trenger den der, som man sikler av hovedsålen. Man trenger en børste, et strykjern, så trenger du 4 vokser, en blå. En Multigrade eller Spixa eller en tilsvarende, som en lilla spesial. Så trenger du en lilla, denne veldig, veldig god. Og så ett hakk varmerød. Og hvis du begynner å surre med sånn som den der, den har jeg aldri brukt før. Og det bare vås. Så du trenger 4 vokser, og dagens mølling den. Og da det neste store bommel man gjør, det at man smører for få lag. For dette viktig, at man ikke bare legger ett lag. Og så har man da på forhånd kanskje merket opp festesonen. Og hvis man skal gjøre det vitenskapelig, så tar man på seg skiskoene og gjør stuebordet helt rent. Så setter man skiene på stuebordet, så står man opp på stuebordet, går på bindingen. Så får man en eller annen til å ta et hvitt A4-ark, og så dra det, sette det under. Og når man står på begge skiene, så skal da skiarket gli frem, og der det stopper, setter man en strekk, og så setter man en strekk bak. Og står man på en ski, så skal det stå fast. Når man står på en ski, eller når man står på to ski, har en festesone som omtrent en sånn, og når man står på en ski, så står arket bom fast midt under, så har man en ski som sånn noenlunde riktig. Men hvis du står på to ski, og arket står bom fast, så har du for myke ski. Men nå smører vi. Det lønner seg å legge litt, altså ikke være redd for å legge på noen centimeter fremover, altså det. Det jo ikke et olympisk mesterskap vi skal igjennom her I dag. Men det er nesten da. Jeg har aldri gått en skitur uten å I hvert fall legge en 4-5 lag etter hverandre sånn som dette her. Har du det? Så da smører man til helkappa der. Og så smører man da omtrent forover dit. Så, det var to. To. Og
det beste å smøre I utendørs, for da blir det liksom litt bedre lag. Så, det var tre. Sånn. Fire. Sånn. Og så fem lag. Sånn. Sånn, perfekt. Nå har dere lært hovedprinsippet på tørrvoks. Hvorfor legger du fire, fem tynne lag I stedet for ett tjukt? Jo, det jo for at hvis du legger ett ordentlig tjukt lag, så blir det så veldig klumpete. Og så mener vi da at det blir mer slitesterkt og riktigere når du legger flere tynne. Nå det hovedprinsippet på klister. Faen, det kjapp, for det like mange, det enda større mulighet for å gjøre feil her. Og så det like forvirrende. Her det masse rart. Og på klister så har jeg da, på alle mine klisterer, så har jeg bare, så har jeg brukt tre klistere. Og det litt pussy at jeg, og av 9 av 10 renn, så det disse her kanskje lagt til en som heter en sånn, noe som heter Start Universal. Den veldig fin. Og sånn, men når det ordentlig klisterføre, så det akkurat det samme igjen. Du ser på denne her, og så ser du at det påskeføre og 5 plussgrader. Og så ser man, her står det minus 6, ja da skal jeg ikke bruke den. Det det første tappen du har gjort. Og så står det her, står det pluss 0 til pluss 3. Ja, den høres bra ut. Og her står det minus 1 til pluss 1. Men det man må gjøre akkurat det samme. Man må røbbe opp såren. Og så må man starte med et blått klister. Fordi da holder klisteret hele dagen. Så 9 av 10 av de som går oppover mot fjellet her, de har da lagt på dagens klister som rødt, og så mister de det fort, og så blir det bare ekkelt. Så nå legger vi på her. Det ikke det jeg skal gå på nå. Så. Men dette her kan du med fordel gjøre inne, Bjørn. Den klister greit å legge inne. For da blir klisteret så mykt og bra. Sånn. Og ja, hvis du alle veldig, veldig flink da, så ser du at det så legger du denne klisteren, blåklisteren på først, og så setter du ut skia kanskje kvelden I forveien og sånn. Det det. Så skiter temperaturen. Ja, da har du, hvis det begynner å snø da, så har du jo. Sånn. Da et perfekt underlag for å denne skituren kan liksom vare hele dagen. Så har jeg heller aldri lagt dagens smørning opp på grunnklisteret. Så det på samme premiss at du bygger opp. Og da det en klister som heter Viola. Det ville sagt, aldri kjøp mer enn tre typer klister, for at det har du ikke behov for. For da Hvis det da for eksempel veldig isete, så bruker dere bare den blå, og for eksempel tørrvoks. Men nå sier jeg at det et ordentlig påskeføre, så det litt som blandingsforhold. Det ordentlig bløtt, og så det noen litt isete innimellom, sånn som det på det, når det ordentlig klisterføre. Da legger jeg denne her lilla oppå her. Den skismørningen her, den litt pussig, for det den samme skismørningen som har jeg hørt, og det har de sagt der nede, det et sted I Asiago I Italia, som de har laget denne her. Den heter Rossa Special, og den vant Ole Ellefsæter på disse gutta den gangen. Det litt pussig at vi gikk akkurat på den smørningen her vi også.
Og når det hvis det ordentlig vått, og det kanskje duskregner litt eller noe sånt, så husker jeg så mange ganger at alle de andre nasjonene, de hadde helt panikk og la i sølv og blanda inn masse smølinger. Og så smørte vi av bare den der, og så slo vi den. Altså, hadde vi trent da. Så. Nå har jeg lagt omtrent den tykkelsen jeg ville ha... Men den tykkelsen jeg ville ha lagt på når det normalt skirren, det kanskje... Kanskje jeg ville ha lagt et ørlite lag til, men det er der den ligger. Og det man skal passe seg for at man tar den skien og går ut i snøen, så fra 20 grader inne, så vær litt forsiktig. Dere legger ned skia. Legg skia sånn i snøen i 5 minutter, 10 minutter, sånn at hele smøringszonen blir helt nedkjølt, sånn at dere ikke setter av gårde med en gang når smøringen 20 grader. Det et godt poeng. Det er alt jeg kan om testsmøling. Men det er egentlig alt dere trenger å vite. Må du inn og vaske hendene? Ja, spørsmål om klassisk, eller testvaks først. Ja, men du har ikke vært innom glidingen i hele tatt som blir på det, eller? Ja, jeg tenkte jeg skulle ta det nå. Jeg har vært med på noe i Tyskland og i Schweiz på langrennskurs. Så i Schweiz så er det noe som heter Norvegische Langlaufwoche i St. Moritz området, i Engadin. Og i Schweiz så er det da sånn at voksne mennesker på 50-60 år, de har lyst til å lære om skøyting. Men i Norge så vil vi ikke lære om skøyting. Vi vil ikke ta kurs i hvert fall. For det er skummelt, og så er det sikkert fryktelig tomt for beina. Og så er det, ja, dette vil vi ikke. Og så vil vi ikke lage skøyteløyper. Og så sitter vi og klør oss i hodet fordi at vi blir slått av utlendingen i skøyting. For det er jo pussy. Men hvis dere reiser til Engadin, så er 9 av 10 som går i løypene, de skøyter. Det selges nesten ikke festivalpuss lenger. Og dette her er snudd helt på hodet. Så nå skal jeg ta 4 minutter om det som kanskje noen av dere vil komme til å prøve på. Det er skøyting. Fordelen med det er jo at det blir fryktelig mye enklere. Så sant det er skøyteløyper, så er det fryktelig enkelt. Og jeg er helt sikker på, hadde jeg fått én dag på meg, så skulle jeg lært alle å skøyte. Det er ikke vanskelig. Man har da en litt kortere ski, den 2 meter, i stedet for 2,10 hvis man sånn 1,80-1,85 meter. Og så har man en litt høyere, stivere støvel. En litt høyere, stivere støvel. Og så har man litt lengre staver. Og det er ganske avgjørende at man har det utstyret hvis man skal lære å skøyte. Så det er på en måte det er en liten bøyg der. Det koster du må på en måte investere i en skøytesko. Et litt lengre par staver. Og stavene kan være omtrent i nesa. Omtrent i nesehøyde. For da kommer man inn på teknikken. Er innenfor tidsrammen. Godt nå. Ok, da går vi over på preparering av skøyteski. Eller preparering av klassisk ski foran og bak. Og det som er litt lurt da, det er at hvis du har et gammelt par ski som har gått i mange påsker og sånt med, så vil jeg anbefale dere, rens det, gå i sportsforretningen og få det steinslipt. For det er et fantastisk mye bedre utgangspunkt. Og alle nye ski er steinslipt, så å si. Stemmer ikke det? Jo. Nesten alle, altså det du kan spørre om, jeg vil ha en steinslipt par ski, og det får det. 9 av 10 par nye ski er det. Det vil si at sålen er helt plan, og gammel kakao og påskeklister er borte. Og det er et perfekt utgangspunkt. Så det man gjør da, det er at man begynner å grunnvokse skiene. Og det bør man gjøre noen ganger for å mette sålen på et helt nytt par ski.
Og så er det ikke noe mer komplisert her enn at det finnes da forskjellige typer glidere. Og de som går fryktelig fort på ski, de legger da noen såkalte fluorkarbon-glider på toppen, som, som koster da 800 kroner for 30 gram. Og, og så tror man at det veldig mye bedre, og på noen fører så det litt bedre. Mens på, men på sånt fører vi har i dag, så ville det vært litt bedre. Jeg håper dere overbærende med at jeg ikke liksom går inn på det, for det er liksom... jeg tror ikke dere på det nivå. Men det som er tilfellet er at på ofte så er helt vanlig voks, sånn som disse voks med fluor i, den er ofte bedre enn den veldig, veldig dyre voksen på mange fører. Så hvis det for eksempel er kald, fin nysnø, så er det ofte at den er vel så god. Så det er bare på enkelte fører denne fryktelig dyre voksen er bedre. Og det er, sånt litt, det er litt dumt at den er så fryktelig dyr, fordi den er litt bedre. Og da ser vi jo at barn helt ned i 10-12 år, at noen foreldre liksom tropper opp med sånn smørning, og så liksom, fordi at de ikke var ansvarlig kretsmestere selv på 30 år siden, så skal i hvert fall sønnen bli det. Ja. Så lønner det seg å ikke begynne med den aller kaldeste, fordi Hvis man smelter inn litt mildere voks, for eksempel en rød, så går den lenger inn i sålen. Så begynner vi med det. Det er veldig enkelt. Man bare smelter, begynner foran, så smelter man på et lite lag. Og hvis det er en klassisk ski, så stopper man med den svarte streken man har laget på stuebordet. Hvis ikke, så fortsetter du på skjøteskien, for der har du ingen festesone. Og drar igjennom på den måten her. Og så bruker man strykejernet. Strykejernet, det skal stå på, det er ikke på det aller varmeste. Men voksen skal smelte sånn ganske fort. Det kan bli litt varmere. Så ser du at den smelter ganske fort. Og så beveger vi jernet hele tiden. Så jeg vil si at sånn for turbruk, så bør man, hvis man gjør dette her kanskje sånn en gang i måneden da, hvis man går på ski 2-3 ganger i uka eller noe sånt, 2 ganger i uka, hvis man glider skiene foran bak en gang i måneden, så holder det. Og hvis man skal gå for eksempel skarverenne her oppe da, så bør man jo glide skien kvelden i forveien. Ja. Sa du at du hadde festesmøring, at du hadde grunnvoks under den, eller er det grunnvoksen du legger på en måte? Ja, nå på... Her gjør jeg ikke det. Her, når du glider, så... Nå tar jeg utgangspunkt i at du har fått et nytt par i butikken, eller at du har steinslipt dine gamle ski. Og det som, hvis du har ski som er fine i spennet, og som har blitt ganske ripet og sånn, så blir de, ved å steinslipe de, så blir de faktisk som nye. Og du kan steinslipe et par ski en 4-5 ganger, før du på en måte har tatt så mye av sålen at det blir farlig. Og steinslipingen, den koster 300-400 kroner. Og det er jo veldig mye rimeligere enn å kjøpe et nytt par. Hvis du synes det bare er litt ripet, så prøv det først. Nytt par, så vil jeg ha sagt varmbind på den måten her. 4, 5, 6, 7 ganger. La den hvile imellom. Og da på en måte da begynner du å mette sålen. Og det er liksom første gangen du gjør det. Men ellers så pleier jeg alltid også varme inn kanskje... en par ganger. Sikker du da en lille om det, eller? Nei, jeg gjør ikke det. Så, det som... Nå snakker vi om på en måte det som jeg vil ha gjort på trening, og det som dere behøver å vite. Så er det på en måte det vi har gjort nå, at jeg har varmet inn dette her 1-2 ganger.
Og så lar jeg da den kjøle ned litt grann. Der Har du gjort det en gang, eller flere ganger? Nei, jeg gjorde det en gang, så ventet jeg litt, så tok jeg litt grann til, men dette en gang. Egentlig så skal den stå og bli kald et kvarter, en halvtime, og så tar du en gang til. Men det holder om du gjør det en gang også. Dette her ikke mer komplisert. Og så nå sålen litt for varm. Men la oss si da, når sålen kald, så gjør vi på samme måte som i stad. Og da tar denne her. Og det går faktisk veldig fort og greit. Man skal passe seg ganske godt for at sålen ikke for varm. For det som skjer når sålen varm, sånn som dette her, det at du på en måte, at sålen kan bli tørr faktisk etterpå. Fordi den porene utvider seg. Sånn at når sålens temperaturen synker, så trekker voksen inn i sålen. Og så tar vi vekk det som det oversittende laget. Sånn som her. Da er litt en sånn liten gang over kantene. Sånn. Sånn. Og så den i midten. Og så er det jo det samme på en måte problematikken her da, hvis det nå hadde vært 10 kuldegrader, så ville den blå glideren glidd, eller den fillette glidd veldig mye bedre enn den røde og den gule. En mildere voks, den vil være veldig sånn myk mot harde, skarpe snøkrystaller. Sånn at det skal man tenke litt på hvis det et veldig poeng at det skal bli godt. Så nå tror jeg at den røde kan være fin i dag. Så nå har jeg tatt og siklet av ganske godt. Som dere så gikk det veldig fort. Så kan man bare ta en sånn liten kontroll. Man skal ikke, dere ser, jeg legger nesten ikke noe kraft i det, for den her var så veldig skarp. Så må man ha en børste, fordi steinslipingen gjør at det masse sånne bittesmå porer i sålen. Hvis man da har en børste, så børster man ut de siste restene av voks ut av porene. Da det faktisk helt ferdig for å skjøte. Så det man frykter med dette med skysmøring, at det skal være så fryktelig vanskelig å komplisere. Vi ser kanskje at hvis man har en sånn smørebok og bord, og hvis man har det, går det fryktelig fort, altså. Ja. Og stryk igjen. Kan du kommentere litt mer tilbake med klister og voks? Ja. Hvor du har klister opp, eller voks og klister? Ja. Klister og voks. Ja, det er jo ofte sånn at det er ikke alltid at det er et rent klisterføre. Og det man ofte opplever er at løypene er kanskje ikke nypreparert. Men altså at det er litt iset i løypa. Men så er det bare, så hvis du ser på at det en minus, men så er det litt iset i løypa. Og så holder det ikke med blå ekstra, for den forsvinner med en gang på grunn av iset. Isen da, det jeg ofte gjør da, er at jeg legger klister i bånd, og så legger jeg voksen opp på klisteret. Og det dere må tenke på da, er at da må dere aldri bevege dere helt opp i rødt klister, for det går det ikke an å legge tørrvoks på. Så det man kun bruker da, det er blått klister, eller kanskje violett, men blått. Og det klister som jeg nevnte, som heter Start Universal, som da et sånt mellomklister, som hvis man skulle hatt én klister til, så ville jeg hatt den
start universal for eksempel. Så da det blått klister I bånd, start universal og dagens festevoks. Og da det over på litt sånn teknikk da, på å legge det på. Det som viktig da at sett skinet ut, så da det veldig viktig at det klisteret veldig kaldt når du legger tørrvoksen. Men får du det til, så det veldig, veldig effektivt, altså, og det gir en veldig fin overflate og veldig, så på sånne forhold, så det nesten det eneste som hjelper. Hvis det veldig isete, så sitter ikke med en blå ekstra lenge nok. Da må man legge et klister, et blått klister for eksempel, og den oppå. Kjør skia godt og legg 3-4 lag med blå ekstra oppå, så holder det godt. Jeg hører, jeg synes det har skjedd innmari lite da, på skismørning I alle disse årene, når han og Ole Ellefsetter kunne gå på samme som oss. Jeg kan vise dere en ting da, som har skjedd nå siste tida. Og det da en sånn smørningsteip. Og det høres jo helt utrolig ut at det kan gå. Det jeg skal vise dere kort da, men det faktisk bra på hvert fall på en del fører. Jeg tror da det greit sånn som nå, det ikke det? Jo, jeg gikk selv rundt størrelsen her I jula I fjor, og da var det veldig isete, og så hadde det drivet inn tørrelsen her. Og noe sted var det veldig isete, og det andre stedet var det litt foksende. Og da fungerte det faktisk bra. Dette jo noe som vi nordmenn fnyser av, men I de sportsforretningene jeg har vært I Tyskland og I Mellom-Europa, så dette en superhit. Da gjør vi sånn. Da det for tøstning også. Dette Det kan gå sånn som I dag, men ikke sånn typisk blå ekstra-føre, da like greit med blå ekstra. Ja, jeg tror det. Men tilsvarer det vokser, ikke sant? Det tilsvarer, jeg vil jo si, den rundt null da, eller altså, nå, så, du kan gå på det I dag, så det tilsvarer tørrvoks. De sier at du skal gå både på tørrvoks og klister. Disse som selger det selvfølgelig, det går på alt. Det bare en innbade? Ja, det bare den her, og dette så fantastisk vist at det bare å... Den forandrer seg, den overflaten, skjønner du, når du blir... Jeg tror ikke helt på det, men jeg har gått skiren med det, faktisk. Og ble veldig overrasket. Så det et alternativ også. Hvilke flere mener du kan bruke på det? Han typisk sånn, det problemer for våt nysnø og sånn, Jeg vil si at når det der jeg gikk på det, da var det sånn, litt sånn grovkornet og litt... Altså, så jeg ville ha vurdert å ha på det blåklister og litt tørrvoks, da gikk jeg på det. Det veldig stor slitestyrke. Altså, det akkurat det Bjørn sier, at du må rømpe godt opp, legge enten en grunnvala eller et klister, og så tørrvoks. Det jo en ganske stor prosess. Ja. Det lettere å ta teipen, så det godt. Ja. Da du kommer det. Start. Nesten som vassbergstig. Der. Så det en viktig ting at du må gny dette her ordentlig på. Sånn. Med hånda. Det gått et minutt? Det gått 50 sekunder. Ok. Skal gå på et minutt. Hva du skal ha tøy med? 1-0-1. Er du klar? Ja. Eller har han ikke bult? Ja, normalt. Det vi skulle ha gjort var å ikke tatt det på tid, fordi at du skal... Du skal bruke litt tid på det, fordi
det som er viktig at det at når du da før du tar av papiret så skal du gnu sånn at du varmer denne her smørningen inn I sålen og da sitter det faktisk veldig godt på sålen. Så da det faktisk bare å gå ut og prøve altså. Sitter den hele dag? Ja, det sitter. Må du skrape det av eller går det av I løpet? Nei, du må skrape det av, så det litt sånn tyggegummi å få av etterpå. Men det jo folk som har gått laserloppen med det. Yes. Ja, dette var noe nytt, men I Norge selger jo ingenting, for vi tror ikke på noen ting, men I utlandet selger det jo ikke. Nå håper jeg dere har spist havregrynsgrøt, og jeg klare for... En hard skiøkt. Da... Vi får på det flaske der. Ok. Oppe alle de som ikke har smørt skia, men som har med seg smøring. Bra. Da det litt smøring her. Dere har litt smøring selv. Vi hjelper hverandre. Nå klokka 10:55. Og jeg håper det at vi I løpet av et kvarter, altså innen klokka 10:50, klare til å møtes på utsida av hoveddøra, for da skal vi gå felles herifra og bort til Geilohallen. Der borte vil det bli delt inn I grupper, og så jobber vi med teknikk der borte før vi går på en stafett. Før Vi begynner å smøre skia nå, så lurer jeg på, nå har Bjørn et halvt minutt igjen på de smøret der. Og da skal han få lov til å si litt grann om hva vi skal huske på når vi jobber med teknikk. Ikke det greit, Bjørn? Jo. Da det 15 sekunder igjen. Ja, det det. Nei, men jeg skal ta vanlig. Jeg må kunne klare det selv. Og gjøre det. Ja, jeg føler jo litt prestasjonsangst her nå, jeg hadde håpet du skulle si nei når du... Nei, jeg sier aldri nei. Da møter du feil dame. Sånn. Er det det? Ja. Den skal da gå av sånn. Han har vært på overtid. Vær så god. Flott! Så skal jeg se hvordan det går, men jeg skal gjøre det bra. Det noen som skjøter? Det vi skal gjøre. Ja, så jeg tenkte vi skal vel begynne å ta hovedprinsippene av hva man skal tenke på, ikke sant? Ja. Og så kan vi prøve å skjøte litt etterpå, for det må dere jo lære. Så vi skal skjøte litt, på tross av at vi har... Men diagonalgang jo... Det nesten sånn at det skal ha nesa, kneet og tåa på standbeinet. Noen faller av, så når de sparker, så har de da bare halvparten av kiloene på, ikke sant? Så den som treffer med frasparket, han har sin egen vekt og full balanse gjennom foten. Så går han over på andre, ikke sant? Og har det samme der. Så det skal man tenke på. Tyngdeoverføring. Så det kommer til å... Når du... langer ut her nede, så skal dere tenke på at nese, kne, tå over hverandre. Og de som virkelig klarer å lange ut, de har jo på en måte balansen til å komme sånn at dette her flyter og man kan virkelig lange ut og gli. Så det da staking. Og det som de aller fleste gjør feil, på dobbelttak med fraspark. Det altså dobbelttak med fraspark. Staking, det jo sånn. Dobbelttak med fraspark, det jo da at du sparker ifra og så staker. Og det den vanlige formen, for da kan du gjøre litt av begge deler. Du får litt fraspark. Og det ofte de fleste gjør der også, det at man på en måte faller av litt, og at det blir litt sånn. Altså at du neier litt. Det viktige at man skal opp med hofta, komme over stavtaket,
Sånn at når du, når du sparker fra, så kommer du opp og kaster deg på stavene og får staket igjennom. Dette kommer jeg til å pirke veldig på. Så det de aller fleste gjør, det at det blir litt sånn. Og det ikke noe lurt, for da går kraften på en måte bare ned og vekk. Hvis du på en måte stiver av litt i hofta, kommer litt mer over stavene og får pressa igjennom. Ikke med stavene der, for her er du ikke noe sterk. Du er mye sterkere her. Og så drar vi igjennom. Vi stopper ikke her, men vi drar på en måte igjennom. Og så skal det være litt snert. Det skal jeg også se på. Og drar. Kanskje ikke opp. Så det er det der med diagon... Altså, tyngdeoverføringen. Og så dobbeltakt med fraspark. Dobbeltakt, det er det vi kommer til å terpe på i dagens leksjon. Skøyting, det kommer vi tilbake til. Der nede. Men det er tre teknikker. Det er dobbeldans, der du på en måte du både skyver og staker på hver ski. Sånn. Så kanskje noen har prøvd utover et vann. Og så har du noe som heter enkeltdans. Da. Altså, man lagde jo bare noen, det er bare noen år siden vi, teknikken ble funnet opp. Så da kalte man det i Norge. Og i tysk, på tysk så sier de eins zu eins. Det er eins zu eins, og så er det zwei zu eins, altså en, to, en, to. Altså da går man den, og så tar man ett fraspark, og så... Altså... Sånn! Fraspark, og så over der, og så fraspark, over der, og fraspark. Dit, og så staker man over der, zwei zu eins. Og så, den siste teknikken, som man har i motbakke, som heter på tysk asymmetrisch. Det er da paddling. Det er da, holder man staven sånn, en skyver man litt sånn med, den andre henger man på, og så går man over på den skia, og drar igjennom, og skyver ut i det man på en måte setter fram en venstre ski, og da er man over på den, og så går dette av seg selv. Det er greit. Det er bra. Spørsmål? Ja, Bjørn, hvordan velger du mellom de to første teknikkene? Første teknikken jeg sa, eins og eins, eller enkeldans, den bruker man i flatt terreng, eller inn i motbakkene. Den går veldig fort. Zweis og eins, det, eller dobbeldans. Du kan jo snakke norsk, kanskje? Enkeldans. Ja, enkeldans. Den bruker man. Det er den raskeste teknikken, det er den de bruker i lett terreng. Det går fryktelig fort. Sånn at, jeg vil si, er det på stadion, så går man enkeldans, og inn i bakkene så går man over i dobbeldans, og på en måte øker farten oppover i bakken, til man mister fart på grunn av motbakken, og da går man over i padling. Så man bruker enkeldans når det går veldig fort, dobbeldans også når det går fort, men det er en mer fleksibel teknikk. Du kan bruke den litt mer inn i svinger, litt opp i kneiker og sånn. Og så er det padling. Og så er det noen som padler på flatmark, da. Det går jo sakte. Spørsmål? Det overrasker meg hvis det ikke er noen som har masse spørsmål. Hvis vi har en sånn blå boks som underlag nå, som vi har gjort hjemme. Ja. Hva skal jeg ha oppå i dag nå? Ja, da har du... Altså, da har du forberedt deg, du. Mannen min har forberedt meg. Så hvis han da også har husket på rødboks, så har han når han la på den blå. Han gjorde ikke det, fordi at når jeg spurte i sportsbutikken på metro, så sa han at du skulle være forsiktig med å bruke sandpapir på skien til, men ikke er det riktig. Nei. Hvorfor har du ikke gjort det? Nei, men vi sier at det holder bra. Det du gjør da, det er å bruke dagens smørning, som er den lilla spesialen som sto her. Den her kan du bruke. 3-4 lag av den, kanskje 4-5 tinnelag. Kan du... Nei, det er ikke småte, jeg kan bare få den. Men du kan...